driver vi og ordner utstillingen vår. Og jeg er sånn YouTuber som bare tar én. Så nå skal vi gå bort til... Jeg kan åpne døra, jeg kan være sånn døråpning. Nå skal vi bort til Vegas-scene med noen sånne her greier. Jeg vet ikke helt hva det er, ja. Herregud. Nå går vi bort. Jævlig bra jobb. Greia er at vi skal ha en utstilling i dag med noen sånne prosjekter som vi har hatt. Så det er derfor vi er her nå. Altså med klassen da. Så ikke dum ut den maten der, eller? Ja, det var sjukt. Den som ligger der borte. Ser du den? Watching my vlog. Hva er henne? Ja. Jeg gir deg bare good footage. Og man ser ikke fjeset i Elias. Oi. Man ser det. Bare! Hva mener du? Jeg er ferdig kvart på to på Torshøy. Yeah! Hva gjør du da? Hva får jeg nå? Hi sisters! Nå sitter jeg her med iMac'en og har puttet inn 4 av våre fordypningsprosjekter eller et eller annet. Og skal bare sette det sammen, gjøre det klart til utstilling. Yes. Kan du holde kjeften din? Da er klokka 11:30, og nå skal vi på butikken. Iskald, jeg glemte å tatt meg jakke. Det er lunsj forresten, hvis jeg ikke sa det. Nå er vi på kebab-shoppa, og her har du gluten. Alt er det gluten i. Se på det her, sykt. Nå er jeg ferdig på skolen, og så skal jeg nå dra til søsteren min, rett og slett. Og være der sånn en time eller noe, og så skal jeg tilbake igjen på skolen. Vi skal ha denne utstillingen, så ja, det er det som skjer. Så nå er jeg veldig zoomet inn. Vi er i hvert fall ferdig på utstilling. Zoomet ut. Vi er i hvert fall ferdig på utstilling nå. Det gikk veldig bra, jeg fikk ikke filmet noe, vi var der bare sånn kvarter. Og nå så er mamma og jeg på restaurant og skal spise litt. Jeg har bestilt meg en liten deilig pizza. Den musikken her irriterer meg. Nå inn i helvete, vi er på... husker ikke hva det heter, jeg skal finne ut av det. Tydeligvis veldig god pizza, har vunnet NM i italiensk pizza. Visste ikke at det fantes, men det gjør tydeligvis det. Nå flytter vi oss, for det er så fæl musikk der nede. Så nå flytter vi oss litt lengre opp. Let me heal this Fanta, nei, Sprite. In my... ferdig, jeg orker ikke. Nå vet jeg ikke helt når siste filmen var. Ja, jeg har på meg ansiktsmaske i de stedene i fjeset. Jeg trenger det i dag. Jeg tror siste jeg vlogget var da vi dro hjem fra restauranten. Nå det begynner å bli noen timer siden. Nå er klokka 21:52, og jeg har redigert ferdig gårsdagens vlogg, og den har nå blitt tastet opp, eller det er sånn en time siden. Jeg lastet den opp klokka 9. Jeg har ikke åpnet pakkekalenderen min i dag, kanskje vi skal gjøre det. 13. Jeg skal prøve å finne den. Skal vi se. 13. Der vet du. Men kødder, jeg skjønner aldri hva som er oppe her. Jeg skjønner ikke liksom, det er jo helt krise. Åh, så irriterende. I hvert fall, jeg zoomet inn, eller? Der er det. I hvert fall så har dette også vært en ganske jævla kjedelig dag, egentlig. Men jeg tenker for å gjøre det litt mer spennende nå på kvelden, tenkte jeg å adde inn en sånn skoleprosjekt som er en sånn, som jeg har faktisk utstilt på den utstillingen i dag. Som er en sånn teaser til en sånn sangvideo jeg har laget i et av mediefagene. Jeg lagde et sånn cover av Billie Eilish sin When the Party's Over sang. Det lagde jeg et full cover av, og så lagde jeg også en liten teaser til det coveret på sånn 30 sekunder. Så jeg kan ta med det i slutten av denne videoen her, bare sånn for å fylle den med noe spennende og på en måte ha en overskrift til i morgen. For det er sånn, jeg har faktisk ingenting sånn utstilling med klassen.
restaurant med mamma. Det var det. Jeg tenker at jeg bare tar den med, så kan det på en måte være en sangvideo, spørsmålstegn. That's interesting, ikke sant? Ja, enjoy that. Nå skal jeg egentlig bare chille. I morgen har jeg studiedag, så det driter jeg, slipper jeg skolen. Which is super nice. Så ja, vi snakkes egentlig i morgen tidlig. Ha det godt. Takk for meg. Don't you know I'm no good for you? I've learned to lose, you can't afford to. Tore my shirt to stop you bleeding. Now